God morgen, folkens, og velkommen til episode 6 av Veien til NM. Så dere kan se, så jeg har ganske morgentryn i dag. Håret står alle veier, og jeg ser ganske trøtt ut. Jeg har nettopp stått opp, veid meg, laget kaffe og frokost. Og i går så hadde jeg faktisk en refill dag. Og jeg skal ha en til i dag. I tillegg så veier det jo faktisk mindre i dag av SLM hadde refill i går. Og det var da også et tegn på at du kan pushe litt hardere. Ok, så ser jeg. Så dere får se første biten. Nei, banan falt av. Ja. Dette her. Det var litt banan også. Hadde dere som noensinne vært på diet, enten for å komme i form til sommer, eller på konkurranse, eller... Dere skjønner hvor mye jeg setter pris på denne havregrynen. Det er helt magisk. Det er egentlig ganske sykt å tenke på nå at det er under 3 uker igjen til NM. Åh, det er helt sykt. Jeg gleder meg. Ok, folkens, velkommen til commentary igjen. I dag skal vi se over push-økten min, den første push-økten i uken. Før jeg starter å kommentere, så vil jeg bare se her. Vi representerer Elfleet i dag, så det er helt knall. Men uansett, første øvelsen dere ser her, det er da benkpress med stopp. Ja, dere hørte riktig. Jeg kjører kun benkpress med stopp nå, og det er egentlig bare fordi at det er litt enklere å faktisk ha samme kvalitet på hver enkelt rep da. Og det jeg kjører her da er vanlig pyramidesett, så jeg har 4 sett. Og kjører reversert pyramide. Så ganske enkelt, du begynner med det tyngste settet først. Så sett nummer 1, 6 reps. Sett nummer 2, 8 reps. Sett nummer 3, 10 reps. Og sett nummer 4, 12 reps. Så bygger du det bare oppover sånn i en pyramide da. Så egentlig bare målet å prøve å bli sterkere i de forskjellige rep rangene da. Så det er litt sånn gøyere sånn mentalt å på en måte ha litt forskjellige rep ranger da. Og så går jeg ikke under 6 reps. Vi holder oss en hypertrofi-rangen da. Og så har vi andre øvelsen her, det er da skråbenk med manualer. Her har jeg også 4 sett, så det er 8-12 reps. Så jeg begynner med en vekt jeg klarer 8 reps, neste uke klarer jeg 9 eller 10, så bygger jeg meg opp til jeg klarer 12 reps. Når jeg klarer 12 reps, så øker jeg vekten, og så begynner jeg på 8, og så bygger jeg meg opp sånn. Ganske basic. Så i hele denne push-økten så har jeg bare 8 set med bryst totalt. Husk at jeg er på konkurranseoppkjøring nå, så jeg tåler ikke like mye set som jeg gjorde tidligere midt i linbulken. Så jeg må kjøre litt mindre set enn jeg pleier. Så nå er vi ferdig med bryst, nå går vi over på skuldre. Så det dere kan se her er upright rows. Samme greien her, jeg har vel 4 set, 12-15 reps. Upright rows, hvis du får til teknikken og ikke får vondt i skuldrene eller håndleddene, det er helt magisk øvelse, det kjennes så bra ut i skulderen. Du får en skikkelig sånn god pump her oppe og litt i trapsen og sånn. Og det er bare helt solid pump. Og nå har vi neste øvelse. Det er da vanlig sidehev. Jeg liker å gjøre de sittende. Og så ser dere at jeg stopper litt på bunnen. Der ja, dere kan se ja. Det er egentlig bare fordi jeg føler jeg klarer på en måte å få litt mer kontakt med siden når jeg stopper på bunnen og kontrollerer hele veien. Ja, og det dere også kan se da er at nå har vi gjort 2 skulderøvelser, 4 set på hver. Jeg har ikke noe skulderpress på denne push-økten, det har jeg på neste push-økt. Så hvis du trener for rent, altså bare for å få en skikkelig bra fysikk, så trenger du egentlig ikke gjøre skulderpress mer enn en gang i uken, for de får ganske mye kjærlighet fra benkpress og skråbenk. Da trener du ganske mye av den delen her. Når du trener skuldre så vil du fokusere på siden og baksiden, altså sidehev og upright rows og face pulls og alt det greiene der. Skulderpress, det trener mest denne delen her, fremsiden, og det får du nok av på benkpress og det andre greiene. Videre nå, nå har vi nesten sett igjennom alle klippene, men en vanlig tricep pushdown. Her har jeg bare 3 set 10-12 reps hvis jeg husker riktig. Da har vi bare 3 set med den, og så har vi siste øvelsen her. Det er tricep overhead cable extension. Det er en munnfull, men ja, det er for å ta litt mer av det lange hodet på tricepsen her da. Mens den andre tar litt mer på hodet her. Så en ganske god øvelse her. Her har jeg 3 set, 12-15 reps. Så dere kan se da på hele push-økten min, så har jeg 2 set for bryst. Så har vi 2 set for skuldre, og så har vi de 2 siste på tricepsen, så det er en grei balanse på det. Men det var hele økten, da håper dere liker resten av videoen. Wow. Så
Ser ikke den bare helt nydelig ut. Så nå er jeg på siste måltid av min 2-dagers refeed-dag. Så langt så har det funket ganske bra, føler meg litt bedre. Det var ganske bra trykk på treningen i dag. Jeg har faktisk en poseringsvideo som jeg kan vise nå. I see it now, I see it now. Real love, now I'll break through to show to you that I'm more good than I am bad. I'll work it out, I'll work it out. Der så ganske bra at lyset traff litt dårlig, så jeg kunne sett enda grovere ut, men ja, dritt, det er bare jeg som overtenker. Dere synes ikke at det, fysikken ser bra om på et ut. Men uansett, nå er jeg ganske spent på hvordan det ser ut i morgen, for jeg på en måte da virkelig vil se hvordan disse to refeed-dagene har påvirket fysikken, og hvordan jeg vil se ut når fysikken er litt mer full, da. Men det kan jo hende at det er for lite, at det ikke vil være så stor fysisk forskjell, da. Men det finner jeg ut i morgen. Og hvis det ikke er så stor forskjell, så må vi bare ta en større refeed-dag. Men det er det med at vi er, basically, sceneklar nå. Så det er egentlig bare, jeg holder meg på de samme kaloriene, 2650. Og så refeeder jeg en gang i uken, og så i peak week, da har jeg en helt annen greie jeg skal gjøre, da. Men ja, utrolig spent. Juicy. Jeg zoner ut hele tiden. Jeg bare har en samtale med folk, og så bare... Det er kutteknekken, men... Nei, uansett, poenget var at det var jævlig digg med to refeed-dager, og det funket bra så langt, så nå gjenstår det bare å se i morgen. Så jeg tenker egentlig bare at jeg skal spise, game og se på YouTube, og så oppdaterer jeg dere i morgen. Ok, innveien og nettopp, 76 kilo, for dette tar 2 dager med refeed. I går var det 76,1, i dag var det 76. Og det skulle gå litt mer opp i vekt dagen etter 2 refeeds. Tydeligvis ikke. Altså, kroppen min er merkelig. Real love, now I see you. Yeah, you know I do. To make it through the times we had. I see it now. See it now. Real love, now I'll break through to show to you that I'm more good than I am bad. I'll work it out, I'll work it out. Så, denne episoden her, den har tatt en veldig merkelig vri akkurat nå. For i dag så skulle regjeringen holde en pressekonferanse der de skulle diskutere nye koronatiltak, for det har vært stor spredning, og de sier at det nesten har vært like gale som det var i mars. Og jeg tenkte egentlig ikke så mye over det, jeg tenkte bare at ok, det kommer til å være færre folk som får lov å være sammen, og arrangementer og ting kommer til å bli snerpet ned, og at kanskje utestedene blir stengt. Men nå kan det tyde på at gymmene blir stengt. Jeg håper det ikke skjer, men... Folk begynte å snakke om det i dag da, etter de hadde kommet med noen nye tiltak 11:30, tror jeg. Og da sa de ingenting om at gymmene skulle stenges, men folk er så mye på Instagram at folk var sånn, oh my god, tror dere gymmene kommer til å stenge? Tror dere de kommer til å stenge til gymmene? De kommer til å stenge gymmene? Folk var på trening og la ut Insta-stories der de sa, dette er kanskje siste økten på en god stund, og bla bla bla. Og jeg begynte å tenke, hæ, skal de stenge ned gymmene? Og nå hadde de ny... Og så var greien da. Sorry, jeg er helt...
Jeg vil ikke si jeg stresset meg, men jeg er litt sånn all over the place nå, for det er så mye på en gang, og det kom så brått på, det var sånn at jeg skjønte, jeg bare, hæ? Hvorfor går vi fra å være liksom her til bare BAM! Men liksom, alle sa at vi får vite hva som skjer på pressekonferansen klokken 6, da får vi vite om gymmene blir stengt eller ikke. Så venter jeg går på gymmen og trener og sånn, og klarer liksom ikke å slappe av, jeg vil vite. Jeg vil vite om gymmen blir stengt eller ikke. Jeg vil ikke, ja, vent til klokken 6, så sier vi det. Jeg vil bare vite det nå, bare sånn at jeg kan mentalt bare forberede meg på, ok, det blir stengt, nå er vi ferdig, bom, nå går vi videre, nå finner vi en løsning, og så fikser vi det, og så slipper vi å tenke på. Men nå må jeg gå og tenke på det hele tiden, og så kommer klokken 6, så ser jeg pressekonferansen, og selvfølgelig så klarer ikke de å si om gymmen blir stengt. De bare sier vi må begrense fritidsaktiviteter for voksne. Dette vil kunne bety at kanskje treningssentrene vil stenge, men vi kommer tilbake med mer informasjon i morgen. Hva kommer til å skje i morgen? Skal love deg, de sier vi kommer med mer informasjon på lørdag. Så jeg har bare lyst til å vite, er gymmene stengt? Må jeg gå og hente alt treningsutstyret mitt hos min mor? Må jeg kjøpe inn mer utstyr? Jeg har bare lyst til å liksom, få den klarheten om gymmene blir stengt eller ikke. Men det jeg er så lei! Det er sånn at jeg føler det hver gang. Det er... Jeg vet ikke hva jeg skal tro. Jeg håper at gymmen er åpen, og at det bare blir strengere tiltak. Jeg kan godt trene med munnbind. Det driter jeg i. Jeg vil bare ha gymmen åpen. Jeg vil faktisk heller at NM skal bli avlyst, enn at de stenger gymmene. For jeg trenger gymmen, liksom. Jeg har ikke lyst til å begynne å drikke alkohol nå. Jeg har bare lyst til å holde meg. Trening er det jeg digger her i verden, og når de der skal fjerne det hele tiden. Og det har ikke vært noe særlig smitte på treningssentrene heller. Det er jo utesteder og alt som har med alkohol å gjøre. Når folk drikker, så blir de tett og glemmer smittevernstiltakene. Og det gir mening, for man er jo beruset. Og så skal de stenge gymmene, og så begynner de å unnskylde det med at nei, det er ikke noe stor smitte på treningssentrene, men vi må begrense det der vi kan, i tilfelle at ikke smitten kommer. John, vi er flinke på gymmen, vi er ikke beruset og klemmer på hverandre på gymmen. Nei, sorry folkens, jeg vil vite det nå, kan ikke de bare si, de kan si sånn, vi kommer til å stenge gymmene, bare forbered dere på det, men de skal bare være sånn, nei, de skal være sånn mysterious. Ja, i morgen så sier vi mer, og så venter jeg til i morgen, går rundt med denne stressete feelingen i magen, og så kommer dagen, og så bare, nei, vi venter til lørdag, vi skal ha en ny pressekonferanse. Kommer aldri til å få det jævla svaret, men, ok, ja. Så uansett, det jeg vil si nå da, er at, jeg vet ikke om, NM er om 2 uker. Jeg har bestilt alt av fly, hotell, spraytan, alt er bestilt. Akkurat nå vet jeg ikke om det blir noe av. Det som plager meg mest er treningssentrene. Og samtidig, det hadde vært litt rart nå hvis de stenger treningssenteret. Kommer da NM til å bli noe av? Eller er det sånn, ok, vi stenger treningssenteret, men NM det er lov. Så da blir det bare sånn, ok, jeg skal på NM, jeg får bare ikke gå på gymmen i 2 uker før jeg er med. NM, det går greit, det blir litt rart, men... Jeg vil heller ha gymmen her, og heller at de avlyser NM. Jeg trenger gymmen. Men ja, så jeg vet ikke. Hvis nå gymmene stenges, og NM fortsetter, da, good, da trener jeg hjemme i stuen her. Trener med gutta boys de bor med, og så trener vi sammen, akkurat som før. Og så stiller vi på NM og god stemning. Hvis gymmene stenger, og NM blir avlyst, da begynner jeg bare en reverse diet nå, og så holder jeg formen, altså jeg reverser ut av dette diethullet vi er i nå, kommer oss opp på normal, stabiliserer hormonbalansen, og så holder vi oss lean mens vi trener, og så ser vi hva som skjer. Men akkurat nå er det sånn, jeg vet ikke, hvis NM blir avlyst, så ser jeg for meg at det ikke er vits å fokusere på mars, for det roer smitten seg. Og så når alle sammen, åh, nå er det nice, nå er alt bra, nå begynner vi å gønne på igjen, når vi går for konkurranse i mars, og så begynner det å køtte til mars, og så 2 uker før mars i Sandefjord, så stenger de ned igjen. Det går liksom sånn opp og ned, så jeg vet ikke, det var mye på en gang, men ja. Nå må jeg egentlig, ja, sånn. Nå venter jeg til i morgen, og så ser vi hva de sier, men jeg frykter det verste. Jeg vil bare vite det nå. Kan dere skjønne den der? Dere har lyst til å vite det nå, sant? Ikke den der, vente til neste dag.
de vet, altså hvis gymmene skal stenges nå, så vet de det nå. Det ikke sånn at de sitter og, vi snakker om det til i morgen. De vet om gymmene stenges eller ikke. Det er bare at de ikke har lyst til å si det enda. Fuck it. Vi snakkes i morgen. Yes, da er det dagen etter, og som jeg sa i går, jeg tror gymmene kommer til å bli stengt. De bare ventet med å si det i dag, så det var en ny pressekonferanse, og nå er alle treningssenterne i Bergen og Oslo stengt. Det er fortsatt uvisst om NM avlyses eller ikke, men uten å gå for mye inn på det da. Så jeg synes det er feil avgjørelse, men det er dumt, og det jeg synes er veldig irriterende om akkurat her i Bergen, altså jeg blir skikkelig oppgitt av at utestedene er fortsatt åpen. De har alkoholservering, de bare må stenge klokken 10 i stedet for klokken 12. Så jeg blir liksom, ja, stengende gymmen, men alkoholserveringen med utestedene, de må bare gi seg 2 timer tidligere. Så det er det jeg synes om det. Men uansett, folk har, altså jeg har fått så mye DMs på Instagram og spørsmål, og folk så lurer på ting, så jeg tenkte egentlig bare å forklare hva som er planen fremover nå. Det første jeg gjør, er å krysse fingrene for at NM ikke blir avlyst. Foreløpig så ser det bra ut. De snakker med regjeringen og kommunen. Det ser ut som de skal få lov, men igjen, jeg har hele tiden i bakhodet, ok, det kan hende det blir avlyst, bare vær forberedt på det. Men uansett, jeg skal bare holde meg til dieten, kjøre på akkurat som før. Det blir hjemmetreninger. Jeg skal hjem til min mor nå i løpet av helgen, hente alle vektskivene og stengene og greiene, så jeg får egentlig trent ganske likt som normalt, utenom på beintreningen, der blir det utfall og strakmark og sånne ting i stedet for knebøy og markløft, men det går fint. Beina er ikke så viktige. Jeg får vedlikeholdt all muskelmassen frem til NM. Det er bare 2 uker, det går fint. Så vi kommer egentlig bare til å gjøre stuen her ute til Ungtid Gym, og de boysene jeg bor med, vi skal trene sammen, motivere hverandre og gjøre dette til en positiv ting. Det kommer sikkert til å bli veldig gøye videoer fra gymmen her ute. Men ja, jeg kommer til å kjøre akkurat som før, som planlagt. Treningen blir som normalt, det blir push-pull-legs, bare hjemme i stuen. Og det blir pull-ups og skråbenk-manual med en manual av gangen og så videre. Men jeg håper jo bare at NM ikke blir avlyst. Det hadde vært veldig dumt og veldig trist. Jeg er forberedt på at det kommer til å skje, men det viktigste for meg nå er bare å holde hodet kaldt og bare, ja, altså, at gymmene stenger, det er liksom, det er utenfor min kontroll. Det eneste jeg kan kontrollere nå, det er mindseten min, hva jeg tenker og hva jeg gjør, og det er alt jeg kan kontrollere. Så jeg må slutte å bry meg om at gymmen er stengt, for at det kanskje er åpent i for eksempel Trondheim eller Stavanger. Det er ikke noe jeg kan gjøre noe med, det er utenfor min kontroll. Nå holder hodet kaldt, kjører løpet ut, og uansett får jeg vite i morgen at NM er avlyst nå, så kommer jeg til å kjøre dieten til 21. november, uansett hva. Og så tar jeg og lager en video og sier, ok, i dag skulle det vært NM, men det ble dessverre ikke noe. Her er fysikken min nå, dette er sånn vi ville sett ut hvis det hadde vært NM. Og så begynner jeg en reverse diet etter det. For jeg får se, det positive med dette her er at siden treningssenteret er stengt og det er bare tull å begynne å drikke alkohol nå, det er jo ingenting å gjøre på, så jeg kommer egentlig bare til å ha grunnlaget for å gjøre en bra reverse diet. Kommer til å være kjempebra, for det er ingen distraksjoner eller noen ting. Så ja, det dummeste man kan gjøre, for eksempel hvis, altså jeg tenker på alle som skal stille, hvis NM blir avlyst, ikke gå inn i den der, åh, jeg synes det er synd på meg selv, og begynne å spise hva faen du vil. Gjør en skikkelig reverse diet, det er det viktigste. Det er på en måte, hvis du i tillegg til at ikke skal ha gymmen, konkurransen i bladvis, og hvis du da skal begynne å spise som en gal og ligge på deg all vekten du jobbet så hardt med, far, så kommer du til å få det tungt mentalt. Det blir utrolig spennende, vi krysser fingrene. Jeg har utrolig lyst til å vise fysikken min, for han er så mye bedre enn i fjor. Og jeg har skikkelig konkurranseinstinkt, for han har vært så gøy. Og jeg setter på å påmenningslistene, det blir gøy konkurranse hvis det blir noe av, og det er bare, jeg bare krysser fingrene. Jeg håper. Og akkurat nå, jeg skal ikke lyge, det er utrolig dårlig stemning. Jeg er ikke noe særlig glad nå, jeg virker kanskje glad på kamera, men
Jeg har vært sur hele dagen, egentlig. Jeg har bare lyst til å isolere meg og være for meg selv alene. Så jeg har gått en tur, fått hørt musikk, fått unna økten min og alt. Jeg har nettopp hatt en deload-uke, så nå når jeg begynner med hjemmetreninger på mandag, så er vi klart å gønne på, for jeg har nettopp kjøpt på med deload og er helt utvilt og frisk. Men selv om jeg er utrolig dårlig humør nå, og er sur og irritert og oppgitt og alt med en gang, så vet jeg at humøret mitt kommer tilbake på mandag med en gang jeg kjører hjem med treningsøktene, og forhåpentligvis finner ut at enda blir noe av. Alt er bestilt og booket, så nå må vi bare legge inn siste del av jobben. Altså, mesteparten av jobben er gjort. Nå er det bare å gli inn igjen og kjøre på med de siste hjemmeøktene og holde meg til kaloriene. Men, ja. Så tusen takk for at dere så. Som tittel sier, blir NM avlyst? Jeg vet ikke enda. Vi finner ut av det snart. Men foreløpig så er det et lite lys i enden av tunnelen. Så det gjenstår bare å se. Så til alle andre som skal stille, som ser på dette her. Jeg følger med dere. Hold hodet kaldt og ikke gjør noe dumt nå. Bare hold hodet kaldt.